Gauve vestmelingar, gauve føringar. Til hoan suttja a fitta falki sauna saman her a reia torgjen i Vestmanna det, og i Vestmanna i det at hatøyar halda alt sjóa arbeidarlei. Reia torgje fekk meg a luta atter av en hending av en øre reien torgje fyrir 31 årum siden. Høstdagen 28. mai 1924 lente et lute flåfær av en brygg ved Reia torgje i Moskva. Hetta var under kalda krigen da stora jaje var ved de største hernarlige veldene USA og Russland. Nujjanar gamle flåskiparen Mattias Rust hei en dreim. En dreim om å skapa en avkjennelige brygg mellom Estor og Vesterheim. Og hva at han var øysamatler oppi møtet av en høyt store risen, helt han seg ikke atter. Han står til Bøynak haus med Reia torgjen i Moskva, her har først vært måltidget ved Lekvapreston og 17 setter i værhalt. Søvelig flåturen fikk ikke bare avløyngar for flåskiparen. Båskaperen til tyska tannaringen rakk point inn i veldige og politiske skipene i Russland. Til nå kjøtt 29 år siden av folk i Estre koppa i kommunistiske øynareie i Sturno. Standmyndene av øynareies harranon, førum koll og fratse vann av kuan. Skjønja brikven i det skjønjare negrandøy, men enn uimynda vid okkur mørsk mittlom europeiske landene. Av øyne søgjene hugsa vi fyrverande Esterlandene vid fatakt, arbeidsløse og avskipa av marsnei. Av hine søgjene søgja vi okkur i Vest-Europa vid velferd, menningarmølagon og framtøy. Vi ikke minka med hese mørsk, vi ikke jaunare samfella, og i heimenom, og i Europa, og her av landet. Og i dag vi sauna a Reia torgjen i Vestmanna. Høyast nekve kilometrar ved torgjen i Moskva og torgjen i Vestmanna, så lever visjoner til Mattias Rust øysni her i dag. Visjoner om samstarv og samanhald. What's left høytida erfinningarsamare bretskare bøk om europeiska vinstravåndjen. Bretsjer rithøvendren Nick Cohen setter i bøkjen til den retoriska spurningen What's left? Etla fæt til vinstru. Under ABC-samgångene og i årene 2004-2011 fikk vi jaunan skått i skekvanar at vinstravendte politikkene var å tropet på eia. Det var tropet å suttja vinstravendte politikken i verskjøp. Og i samgången vi høyre flokken blir fleste semjer til nei-semjer, og taletøyen i milen snoer seg større mån om å verja tikknare avgjerer enn å teknas om røtjen avrik. Hetta ville vi brøyta, og ta brøyte vi. Av løgtingsvelen for 23 åren siden vunnet vi den større sier. Vi vunnet vel, og vi vunnet det som dykkelige. Falskje yngstjøna jaunare farger, og vi avtøk okkom hesa oppgave. Jeg strøyas for fratse, jeg strøyas for jaunratte, og jeg strøyas for det samhalsfeste. Og høyast det vi ikke alltid har vært det beste, så hever strøye kastet nækka av seg. Tilflyttingen søvlige hø, fraflyttingen metla. Vi da givet og skattalatta til la og mianintøkene. Vi da skapte en bedre farger for badna familiene. Barselstøyene langt, badna fra trottene hakkaver, vi da finner flere lestrarmølegar, og lesante og pensjonister har finnet møyre livafyr. Dette sammansfeste tverster om atterlig. Så Jan Mattias Rust iverraskar i alle heimen 78 årene sammansfeste mittel kinene i hele landet styrst månande. Lengt opp i 80 årene ber tid å lese leserabrøv, her det vil først fram at kvinner har ikke å gjøre i politikken. Henda møstøva til Peter Horven, og så igjen har kvinner vært løkmenn, landstorsfolk, floksformenn og borgarskjører. Og hver minnes det ikke hotla kvinnelistan her i Vestmanna så satt vi valgt i flere velskøy. Jaunstøva har stor tøtning for samfunnet. Hun tøtning til samfunnet vil bedre livet i, møyre kappingar først, og vinneløyve vil møyre samansett. At ødel har somme målekare mennas og trøyvast i ødel løses vireskiften en fyredreit for vokstre og menning. Tøy hava vit som landstyre og samgångar ræfest jaunstøv. For det første for nærkrantøy full jaunstøva i landstyret. Landstyrskvinnan ved Almannamalen har vært ordret en jaunstøvpolitikk som var lagt fram for løgtinget i februar mannai. Vi organiserer vel fratjengnar i virkesatlan nå klarsta for under at virka for en større jaunstøv i landet.
Hetta sammansfeste tvørstur Kina. Vi byggva i øynene av heimsins rikaste London. Det feknas vi dem. Men hetta setter øysene krøv. Fyrverande forsættisraharun i Norge, Grå Harlem Brundtland, fattiga sia såleis. Meira enn 95 kroner av hverjun 100 kroner sele som landet vinner, brukar vi på oss sjálvu. Det ikke rymelig at vi døyla søgnaste kronene vi ånder? Jeg hadde svære med å ja. Så igjen samgången tog vi jottanen til nei og menningar hjelp flørfalta. Hette sammansfeste tvørsel landa norsk. Og så den unge flåskiparna sinne har vi øysene vår styrve til å vidgjøre størmål. Vi tar tåra at enderhugsa rådfesta skipaner til tessa tryggja rattvise og jaunratt. Vi tar tåra at ikke dysten opp hauast med avstøv. Og jeg halte vi kunne sia at vi tar vunnet. Grunnleggjande beatare gjør til sjukehusversjonen, minnelotar har finnst sin kjøstsakta ratt, fiskevinnen nøyskipan samtidigt, og for favun døven søgjane øysene pensjons nøyskipan. Samståndes har vi vent underskottet til iverskott. Hette store sikrar som vi halte halta her i dag. Vi førte politikken og søgnaste årene har vi understryka at vi til for alt folket, og ikke bare for nøkker på utvalgt. Vi har virka for at enda nødja sammansfeste som grundhugsan i folkene. Og henda grundhugsan bygger av at samstarv mellom mennesker er besta anbøye til å menna i samfellet her en øynstadje hever jaunbjøves måløykar og i fellesskapen. Gau avhører. At han har flaktashaldt i Ronavik for vikesujane var i bøy til kaffe til einar ungare kvinno. Elin Løtjen bor av sambøylen i Brikagøte, saman vi 11 borgar om vi menningartarne, rørslu og etla fjøllbredje. Det var mer av store høyer av å bøy til kaffe til Eline, som er av metallige blod og lusklær. Elin er så heppen at hun finner plass av snåtolige sambøylen i Ronavik. Men ender mange så bor jeg etter å få virrelige omstøver. Hetta løyer okkom atter at få etja av spurningen. What's left? Hva etter å strujas for? Halvan april samtidig løptingi å byggja 2 sambøyler til folk ved venningartarne og at bo og omlattingarheim til bøtten og ung ved autisme. Næsta stig vil samtidig oppskåde å byggja et nytt badnaheim. Hette stor feta løyene med de høskande luskåren til allar borgare i landet noen, 8 mån til etkjenne etla frabrei. Hese vil jeg vil halda fram å strujas for. Demografiska gongten er framvis en avbjøving. Om vi skulle byggja en framhaldande folkavøkstur i all nøyot av å gjøre enda flere avtøk av venta skøyva kins og aldersbyte i landet noen. Samgångar betyr at det enda mer orsku ui er ræfeste utbyggingar kommande år. Bægi bækligar og av handalige slamne. Vi skal også gjøre nekk møyra for å verja ungkvarve. Treite for truna i øtlen økjen landmån er rødt ungkvarve og av virksomhet okkara i borardikt. Tog fyrir vi da varspa møyra ljøs og henta parsten i kommande tøyjon og saman med tikkum borgarum fyrir vi avhaltande å samruast avtøk som kunne virka til å løysa hesa fellags avbjøving. Her i bygdene har til vært 4 myndarlige her som økje, og Vestmanna skole er begynnt 28 av vurst borardikka hoksanarhotten i Vestkjøk. For hetta øya til størst raus oppebor. Omframt av verja omkvarver då til øyne og meddelar vel av gagnuta tilfønge i natturan djevertikkum. Fisketurar av fjørnum, av suklu i fjöllunum, og ikkje tale om mange turanar som gjøknum og det er gjørter under Vestmanna bjørkene. I samgångene er vi sera feien om at det er etna Stockholm å seta en affæravinne utbygging av stålen her av standen. Hette er store parster av menna land. Folkatallet vekser, og vi ikke har vekster om alt landet. Ta våg at hun var gjørter var det flere som styrte for framtøyene i Vestmanna. Persland får ikke langer av gengegjøkne bygdena, og tog var vant til for at bygden gjørs av blindtarmer. Men vi gav en samstarve av tid prekva til øvda. Og i håndbolten er det formyndarlig, Bata-festivalen er kommet for å være, ungdommen hever gåa karmar og feravinnan blåmar. Gåa verskafolk. Arbeidsløse er lagt, og arbeidsmarsknaden tørvar bægi hendur og hødd. Men ergang til arbeidsmarsknaden er ikke eisund for øll, til framvis er folk som ikke har lagt vi å finne arbeid, høyast det ikke da.
Vissa folk arbeider, da de kommer til legget til års, det ikke sjoffylja at de kommer atter til arbeids. Bortsett sommerlige i landet noen, det større vanta for å være utenfor arbeidsmarknaden enn ærastan. Og det likamlige, det salarlige oppslitten, kunne utlitten til at ikke være døper. Heldig ikke okkara nødjo borgare hava lagt vi å finne arbeid her de kunne bruka svinar forløykar. Av vinstra vangelån vil jeg vidt øyne for at vi virka for arbeidet til atlar henter. Og i tøtt og samstarv i fagfellene vil jeg tryggja gau og virlig kår av arbeidsmarknaden. Tog arbeid vi å sette i versk og skipan for fire vaksmannalæring og løslenga læring. Av slik skipan det 4 måneder bægi for øynstaka menneska, arbeidsmarknaden og samfellet. Jo, legger etter stujas for. Og det bare ein mat til å røkka enda flere malum. Det i fjellan. Tar sikra som det hatgjør halvtid det ikke øynstaklingon å takka. Øynstaklingar har ikke 8, men 8 samstarve hver 8 mal røtje. Tog må vi standa saman om man følger for ødel. Gau fundarfolk. 1. mai hatgjør halvtid ved sikranar. Og 1. mai minnas vi strøye. Strøye ikke tøymon som undan okkun hava tryggja av vidi det liva i øynene av hømsins beste samfellag. Tøymon som skapte karmanar fyrir smittlige arbeidsmarknaden, som skapte sosiala trygdarnettet som loftar okkun ta vi ikke i førfyrir eller ikke langur orskad arbeida. Tøymon som tryggja av okkun avkjøpe skolagongt, arbeidsløysstål, lestarstål, barnsburafarløyve og folkepensjon. Takk fyrir det. Mathias Rust var ungen høgt virtig politikar. Han var ungen hømskjent vinneløysmæver. Han var en tannaringer ved en dreimen. Vi har en drømme om å skapa samanhalt, hova ståra motstål. Fleste okkara var hugsaner og drømmer om det gaua samfellet. Og vi har lust etter hverjum øron, betlanden, fagfelloven og verskapatsen, kunne vi til fela strujas mujare for det gaua samfellet. Flåfær sette seg av reia torget. Men vi som sauna hese reia torget i det, at lakken ikke setast. Vi vet at lakken standa stinnare nærkramtøy og framhaltande av strujas for det flatsa, til jaunratta og til sammansfasta samfellandet. At strøya saman om man følger for jød. Takk for og gauan arbeidsdag, og et sommer.